Helt siden jeg var liten så har jeg gått mye på ski. Mamma og pappa skulle ha meg ut på skiturer i skog og mark og på fjellet. Vi hadde mye Kvikk Lunsj og appelsin og koset oss i fjellet da. Og det er klart det sitter litt i enda det. Og jeg synes fortsatt det er selvfølgelig veldig gøy å gå på ski. Hei, Vebjørn Hegdal, 18 år, kommer fra Larvik og er langrennsløper på det norske juniorlandslaget. Trene for og for det å kunne bli en god seniorløper. Og det er liksom helt, eller det er det som ligger i baktankene våre når vi drar ut på treningsøkt. Hvordan vi skal forberede oss best mulig til å takle seniorhverdagen da. Og det tror jeg er viktig. Og ikke bare tenke at vi skal gå fort som junior, men også ha de baktankene at vi skal holde på med det her en god del år fremover da. Vebjørn viste tidlig at han hadde noe å fare med i sporet da han dominerte de lokale rennene i Vestfold. Noen år senere kan han allerede skilte med både junior-VM-gull på stafett og to medaljer fra ungdoms-OL på Lillehammer. Men det er ikke bare resultatene stortalentet har gjort seg bemerket med. Han er også en utøver som har trent veldig mye i ung alder. Jeg tror jeg har en fordel der når jeg skal inn i senior, fordi jeg har bygd opp store treningsmengder over flere år, og dermed kan da begynne å trene hardere på en veldig høy mengde da, som jeg tror må til for å kunne hevde seg i toppen. Jeg tror at nå fremover så vil vi se at de beste løperne da trener mer enn de har gjort før. Og da tror jeg det er viktig å ha trent, eller ha en ordentlig grunnbase i bånd da. 98-årgangen i norsk langrenn er utrolig spennende og kan fort bli neste generasjon norske internasjonale toppløpere. Med talenter som Thomas Helland Larsen og Magnus Kim har Vebjørn fått viktig matching over flere år av løpere med litt andre styrker enn seg selv. Mine beste egenskaper som langrennsløper må være at jeg er en utholden type med høy kapasitet og som dermed går veldig bra på distanseren og lengre øvelser da, og takler flere skirenn på rad ganske bra. Vebjørn er jo en veldig gjennomtrent utøver. Han har trent mye i mange år og er veldig sterk på de fleste områder. Utholdenhetskapasiteten er jo veldig høy. Begynner jo allerede i den alderen han er å være en relativt komplett skiløper. Men det er fortsatt områder å utvikle inn mot seniorkarrieren. Forbildet mitt er Gjert Ingebrigtsen, skikkelig tøffing. Sette standarden, det skal være brutalt, det skal være tøft å drive med toppidrett, og det jeg liker måten han ser på det på. Så han er et stort forbilde innenfor trening. Ved å ligge helt på grensen i forhold til treningsmengde, kan det fort bikke over, noe Vebjørn har fått erfare denne sesongen. Junior-VM i Utah, hovedmålet for 2017, gikk i vasken på grunn av overtrening og sykdom. Sesongen har i hovedsak vært preget av motgang. Med trygge rammer rundt seg i Larvik har stortalentet kjempet seg tilbake, og svaren han håpet på har endelig kommet nå på slutten av sesongen. Min heia-gjeng blir jo, som de fleste andre av oss, familien og de nærmeste som står oss nær og som støtter oss i tykt og tynt. Og det er klart de spiller en viktig rolle i hverdagen og ikke minst livet som toppidrettsutøver, hvis vi kan kalle det det. Med våren i anmarsj rettes fokus inn mot én siste sesong før det virkelig begynner som senior. Med erfaringer høstet fra en trøblete sesong, blir det spennende å se hvilke steg Vebjørn Hegdal vil ta. Det er jo klart, altså, jeg skal ikke legge skjul på at jeg langsiktig håper å bli verdensmester og olympisk mester og verdenscup og alt det der. Så det er jo klart det er det jeg trener for, og det er det jeg drømmer om nå.